Nede på låven står kuer i fleng. Wow. Og muger takten med kujursleng. Og hender kvaker uten kvak og fom. Og sauer bråker som en brandstasjon. For bikkja våfter sjau, kan katta mjaue mjau. Når bugge bugge griser bugger alfabet. De sier A, nøff, B, nøff, C, nøff, D, nøff, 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 E, F, G, nøff, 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 H, nøff, I, nøff, J, nøff, K, nøff, L, M, N, O, P, nøff, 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 Q, R, S, nøff. Lyser som på gyllinger. Når sauer bygger rundt med kyllinger. Og kuer rundt med klokker vingene. Der ender veiver rundt med vingene. Så bygger høy og lang. Og bygger varm og